Ja da, vi skal til et nytt tema, et nytt innslag som du har laget, Bjørte. Ja, vi skal til Giske på Nordvestlandet. Ja. Vi skal ikke møte Tjukkasarane denne gangen. Det nok sikkert mange som blir skuffet over det. Ja, beklager. Ja, nei, det knøy med det. Vi skal møte en lokal kulturgruppe som kaller seg for Knipsarane. Ja vel. Som drar rundt og underholder med sin knipsing. Hvor er det de drar den da, for eksempel? Ja, sykehjem, okay. Eldresenter. Får du betalt for det, eller gjør du det for moroskyld? Jeg tror det kanskje mye for moroskyld og for veldedighet. Hva jobber de med sånn, når de ikke rundt og knipser gratis på sykehjem? Rørlegger, okay. Snekker okay. Og arbeidsledig. Så det tre stykker da? Og er de brødre? Nei. Ok, la oss høre... To av de er brødre. Men ikke han arbeidsledige? Nei. Hva er han søskenbarnet til han er til de? Tre mening. Ok, la oss høre Knipsarane. Heiser opp sånn, vi er Knipsarane. Nei, vi heter ikke Knipsarane. Nei, for vi er Knipsarane. Vi er en lokal knipsegruppe som reiser rundt og knipser på institusjoner, ja. Eldresenter, ja. Og sykehus, ja. Og så bort etter, og så bort etter, ja. Ja, du tror kanskje at vi er i familie med Tjukkasarane? Nei. Vi kjenner ikke Tjukkasarane engang. Ja, vi har ikke engang hørt om Tjukkasarane engang, vi. Tjukkasarane, hvem er det? Ikke vet jeg. Ja, aner ikke. Nå har ikke vi kommet hit for å prate tiss om Tjukkasarane. Nei. Hvem er det? Aner ikke. Nei, for vi skal ta oss og knipse litt grann for det. Men nå må du ikke bli redd, for knipsen kan jo være lite grann nifst. Ja, for hviler det ikke en slags forbannelse over knipsinga? Nei. Men det hviler en slags magi over knipsingen. Jeg trodde det var en forbannelse. Nei. Det er magi. Ikke en liten forbannelse? Nei. Det første vi skal knipse for deg i dag er Stillgodte Blues av Gary Moore. Tusen takk. Og nå skal vi fremføre Lambada av Kauma. Og vi skal ikke synge den, altså. Nei. Vi skal knipse den for deg. Ja, det skal vi gjøre. Hvem plystra? Var det du som plystra? Hvem var det? Ikke jeg. Hvem plystra? Var det deg? Nei. Å jo, det var deg. Nei. Jo, det var meg. Få se på fingrene dine. Her. Au. Da avslutter vi med en duett. Ja. Something Stupid av Frank og Nancy Sinatra. Ja, på gjensyn.